God morgon ur Levo 1. Nu slutt vi tror at det meny og heit og telti. Nu det sant kalte verleiken. Vet vi ute og kukka i påsar og lytja vi omvenda glasspulver. Jeg får påsan om nuttjo tøyina. Og vakna ikke etter for klokkan 3 i natt. Og ta var påsen plaskvater. Og jeg svetta. Det var nok så obehagligt. Men så jeg kunne si no heit. Så har vi vært så on and off alla natt. Til en affær nå har vi kom opp. Jeg skal klokkan på 8. Ja, klart. Så nei, sikkert. Du mater og lever seg. Ja, vi finner ikke en påse vi mæter, som vi skulle bære ned. Som da vi. Te paso. Morgon mater en gjør det. Acá está. Jens con porridge. Ah, mira. ¿Cómo andamos? Good morning, Gustavo. Good morning. Is this the kitchen? That's the kitchen, yes. How do you feel? Can you sleep? Yeah. Yeah. It's not the same kitchen. Okay. No, it's not 3-course Yes. dinner. But it's okay, no? Yeah, it's from Gustavo's heart. Okay. Yeah, thank you. Welcome. Poppas kommer vi i telten og sjåk. Lars frestast til å fære gang om man ett. Ja. Det så finnes av lei alt. ¿Cómo fue esa subida? Okay. Good morning. Y nos llegó el rumor. Tomorrow, let's say you're sleeping bag, remove another person. The weather looks very nice. No windy, sunny, warm. Yeah, the summit night. The summit, Yeah, it's fine. Maybe, yes, fine. not great. Yes, for our summit day, maybe we have 50, 40, 33 Okay. or 35. And it's a very good number. Gustavo, have you been a guide for a long time? Yes. What is good about being a guide?
I don't know really. Yeah. Yeah. Perfect. You love it? Yes, I love it, but it's very hard, and the seasons are very, very short, Yeah. and it's very, very intense. And what do you do when the season is over? I'm study and training a lot of people for different mountains. Yes. Abajo la piedra. Sí. Quiero ver si eso es un changa que se mueve o... Jeg følte meg ikke vel fire i morgen, men jeg var hatt han har vært jo sånn nytelig av Vestelton, og det finnes jo ete, og bare komme av sted, så nå jeg øyelig vel fire, helt vel. Ikke nek hvor jeg setter noen i det, som det var jo her og fyrre deg. Det mæter, og så det de klærne som skal være i toppdagen, pojkar, øks og kjolmar. Så jeg synes jeg ikke har foto og videoutgjør, men det er minkan jeg vi tog. Jeg lærer i alle togene. Det er veldig spennende, helt spennende. Jeg kjøpte meg en praktisk en gåan ryggsekk, og det var særlig heita stor tutning at han hei lommar av reimene, belton og myene. Men og det er jo sånne store, det gåa lommar. Men det hendte at jeg hei lagt gubbi der ut til Elvis. Vi var tur, og hvert hendte da vi var heima og jeg sett. Nei, det var da jeg var utan hus. Da hei han kneia hål av lomman. Så nu lommen ikke går annar, men det en retter, og så finnes vi her og framme for resten. Viktig å kunne komme kjøtt til batteri, kjølkrem og i stand. Drink? House? House? Yeah. Yeah, a good beat for walking. Yeah. Y bueno, sigamos. Sí, vamos. Un ratito. Piensa. Pensá que estamos caminando sobre ella desde hace un montón. Sí, ya sé 2000 metros de nivel en Nada. un rato. Pues me habló, sí, me habló. No me dijo, pero al hablarme me di cuenta de la verdad. Jo, da vi kom i hatten her, så så må det lette seg ui, jeg synes flere klær. Det gjør det, da vi tatt enda. Stetjen for, jeg vet ikke, jeg får gjøre med noe sånt igjen. Det var nok så forutsigelig helt igjen. Men det er helt også ikke alt. Nå hadde vi den stekk her. Låt oss jo i skjæljakkene her. Det er bare usnid. Det er merkelig heitur enn det du gjorde. Det er slett bilar vi finkron helt. Som det har gjort annars. Helt illa. Det er vel nøkter.
Fem, 4,72. 5,472 meter over havet. 5,489 for meg. Ja, det samsvarer i hvert fall med antall høydemeter den mener jeg har vært her med. Muy bien, ¿eh? Quite a view. Just take the whole table and pass it around in the group. Oh. Enjoy. Great, thanks. You Irish lads. Er ikke du norsk, du også? Er han norsk? Jo, hele gruppa her er norske. Ja. Ok. Så vær så god. Så, vær så god. Det er litt tynn luft. Vær så god. Bare engelsk. Ja, da må komme og hente. Jeg regner med det sendes videre, så det blir sittende på der borte. Yes. Mange meter over havet. Ja. Sant, Andreas, at vi fikk det av hvitsekk. Nå blir sykkelen lettere. Mye lettere. Det er deilig. Hva er det i sykkelen? Ja, det er både sko og hjelm og... Yeah. And small things in this book. Small items. Yes. Yeah. Your boots, your feet. Yeah. And for my back, I have, hva er betegnelse på engelsk da? Inflammation. Inflammation, ja. Dette er leilighet, så er det ikke en garasjeplass. Jeg kaller dem det, jeg sier de dager da, vi er omvendt av øynene. And you have a come-through. Hello. Re bien, menos de una hora. 45 minutos más o menos. Ajá. Very well. Tremendo. Muy bien. Okay, team, rest. Yes. 7, dinner will be ready at 6:30 today, okay? 6:30, okay. Yes, because tomorrow maybe we need to start early, Okay. Yeah. okay? Yeah. And prepare for the equipment for the porters, Yeah. yeah? And go up again. Yeah. Okay. Okay. Like it. Enjoy the camp. If you need more water, Jeg fokka. Jeg halte det så at jeg har drukket for litt. Jeg har ikke drukket mer nesten 2 liter. Man skal nok drikke fyra. Jeg vet ikke hva det er kiksa. Det er skal så kjent at. Så nu har jeg fyllt meg dunka der. For at begynne å drikke. Så at jeg får atter veto i kroppen. Annars har vi jo øyla vel fyr. Ja, vi er 9 nå, men det var åpnet for svimmel og alt mulig. Og nå var jeg fett løyat. Den natten var forferdelig at drikk. Det var drikk vi er til. Klokkan er ikke mer enn 2, ja. Men jeg har jo ikke sovet. Det er en forferdelig storm. Og det ringast da, jeg husker meg seg her nøyers. Nøyers konen der som er vi. Kvinnen der. Jeg skulle opp og pissa. Vi har så åka gå og pisseflusker vid menn.
alltså det han var sandblåster alltså helt var verkligen gott. Ja, det är en strävan där. Jag rinner för att sova med sånt men det är snitla. Puha. Morgon. Nu har ju ojran resten. Ska det bäst så lagat. Klockan lägger så det trust av mig. Är alltid till tojorna eller ja, det är kanske inte alltid men är för det mesta till tojorna. Men det är förfärligt man är att få det att passa. Men i morgon så får det bara upp i gåare toj. Och jag rycker allt till och rycker av. Och ja, så fyllt som manglar en handske, som manglar hetta, som manglar hatta. Men det är gåa toj att finna det. Og enda har vi finnes tog til at gjøre forskjellig fikst. Og nu kan jeg bare sitte her og slappe av. Teltet skal være pakket sammen klokkan 12. Og vi får av sted klokkan... Ja, og morgenmaten er klokkan 9. Så nå ligger jeg og bo i et morgenmaten. Men jeg hva det har gjort. Gjort det at... Nå tar jeg skal... Det er å drekke ur. Vi her... Det er så honket og dinkler. Det er ikke Marion i heim og arm i foro. Kjøpte jeg sin last til kjøstallet på. Det var først her. Så nå dinkler han ikke. Så skal jeg kjølte meg av ringa tog. Så hvis jeg bare er i øyla gauar tog, halvt gauar tog. Så kan jeg finne på forskjellis. Det er ikke mer fri. Then, police, I need your things. Okay. Welcome. Snacka om att man får klanka och sånt där. Det har vi haft ett vi skilja att det är väl så. Nej, vi går och mäter. Men nu skilja. Nu minkar där vi mäter. Och så är det inte allt som vi kan få. Annars borde om det är smör. Det är ja, det allt. Allt. Du var fast nu. Då vi svänger på först. Jag kan inte finna. Just det där först. Just det där. Forferdelig har ringt i alle vinteren. På alt nye. Alt forferdelig og vanskelig. Nej. Bien, listo.
con las chicas, no importa, no importa. No importa, todo eso que hay ahí, hay 17. Entre la Entre la bolsa y eso. Lo que tengo que ver ahora es si vamos a meter cosas o lo vamos a usar para empezar de bajar. ¿Qué me cargo yo? ¿Qué Después querés que tengo haga? las dos bolsas que no me tienen que hacer. Vos si querés. Venga ya. Vamos por allá. Sí, ça va? No queda mal. ¿Qué? Uy, perdón. No me di cuenta. Ja, fyr. Det var sånn jeg vinter at en av bærerne, han koppa i Eurasene. Det var bedre så hente ikke mer enn det. Ja, nu er det bare natter. Det er nekve stedjer, eller nekre, nyan etter. Det er nejot, det er veldig strammer. Da vi ikke går om han natter i jar, da gikk vi bare beint om han. Så er det nekra leier, det er nekra som snikkvasser nyan etter, som vi ganger nå. Og så nekra som er beint om han. Og nu har vi svitset med sjálvan og svitset tykker. Vi har sett at vi vil ikke filma. Eller at vi får filma da det ble ringt. Og det har ringt. Det var så rævlig ringt. Det ble så kaldt under fingrene der, og jeg ser vøttene som skulle ha. Der lå i settjon. Så jeg bare ikke vanlig om sånn handskå og da jeg får hit altså jeg fikk alltid fingrene der så ville så rævlig til å spurtja og ut til å passe. Så har vi haft han måten at jeg ikke på at bare at vi unger ikke blir kallt bare helt mye heit han at låt vinna men det er jo så ikke just for nu skal jeg sette telt opp og jeg ganger fra verden utla vil spurtja. Her er det at han vil med fjallet som jeg har snakket om nå i et år. Sånn det er, men allikevel så virker det som det ble fjærere og fjærere. Det ble verre og verre fire, og det er veldig spennende, men
Tanken at la tøyna til jeg klarer det. Tøy at jeg har slida så størst opp som jeg har. Og så ikke jeg gjør noe for det. Det har vært ringt. Men det er vært så kvant at jeg kom teltet, så har vi vært utlikva av. Så morgenen så er godt at. Men det har vært en herre der. Ja, det har vært for det. I morgen får vi det opp, pakka av teltet sammen. Fikk morgenmat, så får vi det sted. Og det var nekka så forferdelig enn jeg vinter. Da jeg kom ned og skjær, det første skjær, så var sånn jeg vinter at vi passet av åkken løy. Av en igjen dattaisen i en av dem, som en av bæreren, som ber telt og forskjellet. Så det var en vinter, og jeg har ikke fisket her vøtten her ved meg. Jeg har bare en av tunner og en av tunner innanfor hjertet. Og jeg ble så kaldt at det var helt forfølgelig. Det har vi prøvet før det ble så kaldt, men det er bare nå så 24 mer at det ble bare kaldt her. Så bare så 24 i havet så er det klar her. Det kan ta meg kjent at det er også skrattet meg for hitta på sånn som man never har køyre i øttene. Det har hjulpet beina vi fikk tveire hjulpet meg å sette teltet opp, og så har vi bare li og kvult med. Og så ikke at du gjør så her på det. Så skal han gå opp og ned, akkurat som et jo. Jeg har gjort avtale ved en øyre. Dave, om jeg skal ta. For året han. Jeg vet ikke, det er alt ferdig køys. Hvilket eventyrlig uttrykk brukes av forskere for å beskrive et område i rommet som har de helt riktige egenskapene for at liv skal kunne eksistere? Hva begynner du på? G. Og så er det også på G på engelsk. Men da er det de og så noe først. Hæ? Ikke noe med gravity. Nei. Det er et eventyr vi leste når vi var liten. Små. Kanskje. Goliat. Ikke Goliat. Med og bjørnene. Gullhår? Ja. Det er gullhårzonen. Oi. Eller The Goldilocks Zone. Kalles det. Da er det egnet for liv. Hva består regnet på Venus av? Er det A, vann? I need 2 plates. 2 plates. Plates. So, Okay. I go get them. Plates coming. Flat or... Hva sa du? Hæ? Pasta. Pasta. Pasta plate. Oppi der. Okay. Under jakka di, Jens. This one. Ja. And then... Hello. Hola, hola. Ready for dinner. Okay. Yours? Gracias. Yes. Oh, looks delicious. Thank you. Do you have one? And this is here? Yeah. Okay. Thank you very much. Nå, hva er det? Ost. Cheese. Å, det så godt ut da. Du fikk mer bacon enn meg. Ja, men jeg er ikke så sosialer, og det kommer til alt dette her vi at skulle søke kontakt til folk, men nå helt jeg at det ble for nekve av det gode, vi bare litt her inne og gjør ikke, så er det bare vidtja. Vi skulle få spille jatsi, men det er ikke så til her, og så har vi bare en quiz i stedet for, og nå ble det døvre. Døvre for Troy, telton, tjadam kongalio, Victoria og Mary. Nå har vi hatt 3 ganske tunge dagsetapper. Nå er det det tyngste som gjenstår. Vi skal ha hviledag i morgen. Og så skal vi, fordi vi hadde en ekstra hviledag i Basecamp på grunn av dårlig værmelding, så skal vi altså bære alt vi har med oss, som vi nå, frem til hit, så har vi bært det i 2
rotasjoner. Men nå skal vi bære alt utstyret vårt opp til Camp 3 på 6000 meter over havet. Det blir på lørdag. Og så skal vi legge oss i teltet i noen timer. Og så når vi har sovet noen timer da, så skal vi rett på toppstøt. Normalt sett så ville vi jo bært litt utstyr opp, kommet ned igjen hit, sovet her en natt. Og så gått opp med resten. Men nå blir det altså alt på en tur, og så rett på toppstøtet. Så det blir et tøft døgn. Og 6000 meter, det er det samme høyde som Kilimanjaro. Ja, nesten. Kilimanjaro er 5895, så det er litt høyere. Og så skal vi jo opp, forhåpentligvis da, på 6962. Hva er det som jeg skal bære? Hva er det som jeg har med? Jeg så her at det var Ja, det er nok så tungt. ja, det er hånd- og fotvarmere. Ja, de veier ganske mye faktisk. Ja. Men de kommer veldig godt med da, når det blir kaldere. Det vi har pleid å bære på første runde er jo typ toppturskoene, klatreselen, stegjern, isøks, hjelm. Og så har vi bært klær og mat. Og nå skal vi jo bære alt da, på samme tur. Så da ser jeg for meg at vi må putte mye på utsiden av sekken. Og det blir sikkert en jækla tung sekk. På det meste så jeg tror jeg bar 19 kilo på den ene rotasjonsetappen for et par dager siden. Da vil jeg tippe at vi nærmer oss fort 25-30 kanskje, når vi skal ha med alt på en tur. Og det er litt tungt nå i den høyden nå, for nå er det mye mindre oksygen i lufta. Og du har erfaringer fra andre topper. Ja, Hva er det for erfaringer? jeg har vært på Kilimanjaro, og så har jeg vært på Island Peak i Nepal. Så den er på 6189, den i Nepal som jeg var på. Så jeg må på toppstøt for å slå høyderekorden min. Mari, du er den eneste her på ekspedisjonen som ikke har noen høydeerfaring, Det stemmer. men du klarer deg godt. Ja. Hva har du å si om turen inntil nå, og så om de forventninger som du har? Jeg synes det har vært veldig fint hittil. Og hadde kanskje trodd at jeg skulle merke mer til høyden, men jeg har kjent på litt lett hodepine, litt grann småkvalm, men ikke noe mye mer enn det. Så det går egentlig veldig bra. Trives godt med å leve i denne bobla, friluftsbobla her på fjellet. Og så er jeg veldig spent på toppstøt. Ja, men hvordan kan det være at du er kommet på denne turen? Nei, jeg har egentlig alltid vært fascinert av sånne type ekspedisjoner. Og ja, hatt lyst til å prøve det lenge. Men det har liksom aldri passet seg. Og så traff jeg jo Victoria på jobb, som også var glad i sånne type ekspedisjoner. Så da hadde vi en fellesnevner der. Så når hun sa at hun ville melde seg på tur til Aconcagua, så hun at det glitret i øynene mine og spurte om jeg ville være med. Da kom det et rungende ja. Og dagen etter så var vi vel påmeldt, tror jeg. Tomorrow breakfast will be ready at 9, and then maybe we have a small briefing for the summit day. Yes. Okay. Oh, that's exciting. Perfekt. And then, I don't know, rest. Okay, Yeah. tomorrow. Tomorrow is rest day. Yes. Yep. Okay? Yes. Okay, Thank you. see you tomorrow. Sleep well. Thank you.